Hjärtaliga välkommen här i höllena av Kampstalle. Och hjärtaliga välkommen till tyckon som lusta av tjej och till tyckon som strömma av silva.fo. Vi får börja vid att synka ur sangböjtsne 500 och tjej trusch. Min vånerbygd, nej, orsaka, av Kristus bäst, min vånerbygd. 500 och tjej trusch. Hjärtaliga välkommen. Vikna samkomnar i
Silva och Hebron och Philadelphia Götta så önskar vi till hjärtligt välkommen. Till störst attor att kunna samlas och det är sannolikt störst att söka så många. Som de flesta lägger mest till så är det några basar här i och jag vill uppfordra dig att vi gör där. Jag har inte fäst mig vid så OM och så där och kör det så vad det är här men här är det också för jag kan jag också om så högtena så och faktiskt i negativ så har vi också om ta Jesus säger center i Johannes 19:3 vad var det? Jo. Never mind. Han säger att det är fullgjort. Verset är fullgjort. Till inte efter att göra. Jag huxar med den mannen som har offrat allt för oss. Och han bröt ut armarna frivilliga. Och inte det han träckte armarna till sig. Nej, han lejer där ut och lät där näcklarna av krossen. Och tar han ner finns i ediken så säger han det är fullgjort. Och han gör det för oss. Och vi kunde frukt komma till han. Allt som lägger allt så utav han. Och jag ber om att jag ska lägga lötna framför Herren. Och himmels färger tackar för att vi kunde komma här och ta in namn här. Här är ber om att du måste vara vid Symne och Snövo som de har ett år till och här. Jag ber om att vara vid Sanche och framförsla Herre att allt må vara här till här. Och Herre, jag tackar för den ändliga kärleka du har till oss här. Den kärleka som gör det att du bröt ut armarna och säger att värst är fullgjort här. Herre, näm vi oss Herre och bid om att du måste nämna vi från enstakan som höjrer och de som har varit att tog år må komma in så att vi hvis vi ivas Herre att vi må få trunnatter Herre att vi må få orra i att kämpa för det Herre och Herre de som kanske inte har alla det Herre att de må söka ja sannliga Jordan där för ösnen för mig Herre så lägger jag allt framför dig och i tyn och dyra och välja namn Herre. Amen. Ja. Vi talde av fram Asinja, nummer 212 i sangbørsene, Dørmette frelsere, bruggammer løsnere. Og jeg er ikke stand til Asinja, så til skulle slippe røysa til ikon. Da synger man så døylig vel, og hette færre vidt Asinja til okkara frelsere som Jan tøk til at han gledelig, sjølviljer, bröt armarna ut för oss. Låt oss pröjsa honom. Skapare
Fyre låsets år. Fyre tår. Takk fyre vånena lyfte og råd. Sikningar løyene av. Nu brått og knä, henta skal te, bror se, og møta ter skal. Nu brått og knä, henta skal te, bror se, og møta ter skal. Ja, så hører vi bare lærkene og Magna av lærkene Sintja for Jakob. Og attana så taler Synnøve av den. Ja, hej. Ja, takk for muligheten at spille her i kveld. Og jeg er Johan Samadler, jeg finner mot kære siste med Magna vi. Det er jeg glad for det. Og vi får spille 2 sanger nå. Og det er 2 sanger som jeg har skrivet. Han fyrre øyter tralldommer for Gonjeli-løygans. Og spurte akkurat Arna, når Sækers døye, når han får ut ved Seidjant. Det er sørste påskamøtene som han var av. Det var det Ronavik. Han har jo en fantastisk gode og livande tale. Ja, om dejan kan man säga. Og han kallar et helene alltid tralldommer for Gonjeli-løygans. Og så, han var ikke bæren jeg tog. Han var også inne og altså tog jeg via liv noen perspektiv noen. Men han lustig jo eller vel. Hetta som vi lever i. Det er jo daglig at vi ja, at alt rustar og forferst og vi vikna og så vi er. Så vi får takke han først. Vi tog inn i forgonger alt og døyr. Teilo, kvarskje minni edla møyr. Alt fallnar, funar, rustar og forferst. Teilo, lyga mygik for du er. Og en tåra dalur og et deians tilhaldsdag skapar verste suffar tunglen syrgela. Atler luder bera fagdar bo teilo. Det bara så low for Gonjeli-løygans. Tralldommer for Gonjeli-løygans.
Vysind vursdomor og vit Vurst vysa vilja mot og meir Tau ta degin i doren lite verst Ta sigrar sorg og trege Lov for gongeli loikans Saldomor for gongeli loikans Lika med luir som og lagno Ta traltkar under tøyene som Aldoren kvansmans harde Kjalt hin stinna bagdan gjer Ja, så lov for gongeli loikans Traldomor for gongeli loikans Kvært så til alt at sia Luive bæst og en åpen grøv Finst møy Middlom hans og himen Man bævur vera møyren Støv Ja, man är över en morgon stund. Ja, kör. Ja, man är över en morgon stund. Och i så nästa sansen så vet det ganska hålligt syndrom till. Tog att ta vid läsa i Bibeln och läsa skrifterna så det sånt det pura tydligt att vi är mer än dust, vi är mer än stöv, vi är mer än materia. Det är något evigt lagt i okon och tar vi färre henne så är det en avlöjelse som bojar. Och i Predikaren kapitel minns det inte så men det var ganska det är kapitel 2 eller 6 han talar om att det är bättre att färja sorgarhus än ett gildshus. Och det är nog harmligt men det säger Predikaren att det är bättre att syrka än att glädjas. Tog att i en sorgarhus så lägger vi det och kan ta hjärsta att löva herren ända och gå så stark och stått här. Och i Johannes kapitel 4 här talar Jesus vi ta samverska kvinnorna och han tar en samtal och han talar om det eviga. Han talar om vattnet och breje och så vidare som och ta ett lite vers i salmen säger och gläd till i Herren så ger han till och hjärtat ut troar efter. Och det är det som åkar hjärsta troar efter. Det är det eviga. Det är god självor. Så nu får jag pröva att spela med över i morgon materia. Ja, och texten är skriver ut från här som barn. Skriftstöden som är nämnt. Gråtur bättre än latur Sorgen av glädjen ber vi bättre än gilde Pratikaren sier her Ja, men kvui sier han så Og malar myndena svarsta
Jo livet et anda dag, legg der til hjärsta. Tui degen ikkje enda stund. Her heldur fram tuin bevur. Men border moir enn materia. Ja, vi da drevur. Og med vår tyster skillet her, vi mongon mans er fidla, tåeinans lagar dråpen, kan juba tåstan stilla, til samme såpe som hon sjål, samverska drak og sigar, ta vatten morsdaren sjålvor, fyllt i henne brottna bikar. Og degen ikkje enda stund. Men border moir enn materia. Ja, vi da drevur. Og hon levde skuggamegen, kjente skam, synd og nei, men morsteren bei henne livande vatten og livande frøy. Degen ikkje enda stund. Her heldur fram tuin bevur. Men border moi enn materia. Ja, vi da drevur. Ja, vi da drevur. You have value. Det var godt. God kvalitet. Godt å sørge tikkene, og deilt at høyre tikkene, bare maktene, og deilt å synge sammen. Sørste var så måtte jeg så grulig forklare hva det var, men nå er det så arrogant til alltid vite hva det er, så jeg sier ikke. Til jeg har funnet et evne, og det det samme evne som for alt stevne, altså samkomman, hon det verst. Samkomman, hon det verst. Og så jeg har akkurat som, ta spørningen som jeg har gynntvis og gjerne fikk, ta evne, ta hun ta? Kanskje ikke den beste spørningen å spørre at man arbeider i samkomman, men jeg også, hun ta? Hun ta verst? Og hva ta? Hon verst, jeg som fører hun, altså, hun ta verst? Så hese spørningene det er så lett med sin vujere, og ikke beinleis så til et svær som man kanskje skulle yngst, men kanskje til en spørninger av treet. Og det en av de mest grunnleggende spørningene som til i verden, og som bøtten spør om at det og om at det og om at det og om at det. Men kvoi? Så tar vi også om kvoi samkommende. Kvoi
hon till värst? Kvui skal jag bruka mina tøy? Kvui skal jag bruka mina pengar, mina gaver, mina evner i en samkomme? Alltså till nekv ting det värst att bruka tøy och pengar och till nekva stannar här jag kan bruka mina gaver, nekva stannar här jag kan färre att fylla min sociala törv eller ha det gott. Alltså det är så jävla nekva stannar kvui samkomman, kvui. Och är så kommer fram till att här må ha näka vi agera vi kvärt samkomman Jag har nämligen att samkomman tar vi läsa Bibeln och jöknon så halter vi konsulter att här samkomman hon en sort glimt innatter och i det som vi tappte i Eden. Och en forsmakker av den nordja himmelen och den nordja jorden. Så hvis vi börjar vid Eden, alltså åter till början, första Mosebok. Kapitel 1. Må ha varit varandra blev. Första Mosebok kapitel 1 och vers 26. Så säger Gud, lät okon gera människor till att vi är okon loik. Hon ska råa över fisken och sjånen och fåglen under himle, över fänon och över alla hjörne och ötlon skri dörren och i hjörne skria. Så skapte Gud människorna. Och bojlade så innan och bojlade Guds skapte han henne. Så man och kvinna skapte han dig. Och Gud signade dig. Gud säger vid dig, nörest, väx och i tale, fylle hjörna och ger dig kun till herrar hennara. Rai över fisken och sjånen, fåglen under himle och över kvarjon dojre och i hjörne rörest. Framväg säger Gud, djeve till kun atlar orster och atlar hjörne som bära frä och ödltrö som bära frukt vid fränon och i heta skoltid hava till föje. Og ödlon dyrnon av hjørne, ödlon fåglen under himle, og ödlon og av hjørne skrujur, ödlon tøy og hever livande sal i seg. Taimon djeve atlar grønare orster til føje, og så vær. Og Gud sa alt det og han gjørst, og det var sera godt. Og kvöld vær og morgon vær satt av det. Så Gud han skapte och han skapte ett fantastiskt skapande verk. Kallade det inte det? Och vi lever ända inte i det som man upprunaligt skapte. Vi lever att han har fallit och vi bergtiden av skapande verk. Ödförne alltså det är simpelt och så flott och det är så gott uthuxat och det är så fantastiskt skapt. Och Gud sa att det som man har skapt och han sa att det var gott. Och kvärt var atlan så? Var God nu lever och han sätter sig attra? Nej. Atlan var samband. Mittlen god och människa. Samband. Mittlen himmel och jord. Människa skulle leva, virka i havanon. Det skulle njóta närvaro Guds och siktningar Guds. Och bostad Guds skulle vara mittlen människa. Han skulle vara god. De skulle vara hans här. Og vi vet at det var det ikke så rævlig langt. Tog mennesker vreka er god, de ville selv avgjøre hva det var rett, hva det var skreift. Og det gjør det at det ble riken ur Eden. Ur at det hele er steg her som nærvær Guds kvilte, her som himmel og jord var sammen. Og degen, dess maktene, synden, fikk valgte. Var det så enden? Vet att nu ser jag ting som de flesta sig kan vita långt, men det måste inte bara ha tål vi. Var det så enden? Var ödelvån ute nu? Nej. Vi läser Bibeln och tar så vid att Gud han fer en dag att endurreisa sitt skapande verk. Han fer att skapa en ny himmel och en annan jord. Och vi kan läsa i Esaias kapitel 11. Jag alltid tar en av min favoritlösningar av Tanujimalen. Herren ligger til gaita lampen. Kolveren, ungleivan og feite neitene skulle genga sammen,
og smadronker skal reka deg. Kikv og bjøten skulle ligge sammen og eta. Kolveren og bjadnarungen skulle ligge li om li, og leivan skal eta holm som neit. Underliga mynter, ha? Brøstabadne skal spela seg vid hål og høggormsins, og badne som nylig er lagt av brøstet skal rette ut håndene i reier eiterormsins. Og jeg følte bare at jeg leser at her så får jeg sin sort ilt. Og til tog jeg at høggorm og eiterormer og sort, det noe som vi i hvert fall det ligger i meg at man damer det ikke reelt vel. Og så man mamma, og så stender brøstet på at den skal spille. Så vi hål og høggormsins. Og akkurat som tar man lest det, så jeg vet ikke, det virker bare helt løye. Men vers nødje, ånden skal gjøre noe ilt, og ånden skal forkomme nøkron, og øtlån hele fjallet munnen. To gjøren skal være full av kunnskap om Herren, eins og vattne fjallir, havsbottnen. Rævlig av akkurst. God for å gjøre alt og i rettelig atter. Himmel og gjør, som vår skjermen den, hvis vi også nå. Himmel og gjør. Vår skjermen. Helt tatt. Så hendte det som hendte i Edens hava. Vi Adam og Eva som vreka i god. Og himmel og gjør kunne ikke være skjermen mer. Men en affær, så var det atter, og til det som okkar vågen. Det at himmel og gjør skal ena for være skjermen atter. Og ett år blir ofta brukt om hatta, og det året shalom. Vet ikke om tid har hørt det året før? Kanskje kjenne det, en sånn sang. Hevenu shalom alachem. Kjente det? Ja? Det en sånn helsen her man blir Lom mest jo frier. Men det ikke bare en sånn frier at det fravære av krudj eller fravære av strøy. Det noe mer enn det. Det at det blir helt. Det mest at det blir fullkommet. Det vil si at ta Guds frier kommer. Det ikke bare at ötta för väck eller att krudj steggar eller att struje steggar till Guds frier som kommer och ger det helt det som var bråte som ger atter det som var ödelagt och som kommer vi hälsa till tallikam som sånt bråte som kommer vi männing som grö relationer. Så shalom, det för allt det som skapt. Guds frier över allt det som han har skapt. Guds frier, shalom, mittelmänniskor. Att han frier för att göra gott mittel de som har varit fortsatt där. För att rätta upp här som tar svajk mittel föräldrar och böten. Eller här som vinar lever bråten kommer Guds shalom in. Og mittelmenneske og god. Det som var bråte, mittelmenneske og god, ta Guds frier kommer, så vil det rettelig atter. Og eisene, mittelmenneske og naturene. Og ta nydde himmelen og nydde jorden ved lust og i årgods, så det her som vi hører om. Det hvordan god gjør alt godt atter. Allt som vært og lagt. Og hvis vi leser åpenbæringsbøkene, kapittel 21, så kan vi lese at eisen et ordentlig kjent, en kjent løsning av den nødde himmelen og den nødde jorden. Og vi leser fra vers 3. Og jeg hørte rødt fra haset noen, hun sier, «Hygg, bostad Guds tja menneskene. Han skal bygge for tja dem. De skulle være folk hansere, og god selv skal være tja dem og være godere. Høyre ditt edens hava her?
Til det samme, det som god egentligen yngste fra början av, det fer han att göra atter. Han skal torska først tar av egen derra. Deien skal ikke være langer, og kvørste sorg, skrudj, eller poina skal være langer, til fyrra færre. Han som og jeg har sett noen sæt sier, higg, gjør alt nytt. Og han sier vi med skriva, til hese år troverd og sånn. Det er fantastisk at eie til vågne, at en dag for god at gjøre alt nytt. Men Guds frier, Guds shalom, det kan bare opplevas her som god er god. Her er han som ræver. Her er han som hever alt valde. Som tar vær i eden, og som tar fer av vera. Men mennesker har jo sett seg i Guds sted. De har løtt deg gjennom, dess makt noen, syndene inn. Og vi vet at ikke som dolka synden kan narskas god. Så ver det øyelagt. Himmelen kan ikke komme ned av hjørnet. Så ver hjørnet øyelagt. Det så andre vågen. God han gjør det en mat at menneskene kunne narskas han allikevel. Det er akkurat som han gjør det når sånne lommer her himmel og jord kunne møtes. Her som god og mennesker kunne ha samband allikevel. Altar og offringar, tjøk noen tabernakel, tjøk noen tempel. Et lam ble offra til god. Og det vid han tanken at lampe fær møyna sint av seg. Og teker til straffene, til lampe ver øylagt. Så er det som var kommer framfor god. Til lampe fær møyna sint av seg, og ver øylagt. Og ta skapas en sånn lomme. Det er tabernakle, det var akkurat som et telt faktisk. Et telt som det hadde visser Israels folk, da det gikk ut i øyemørsene, det var bjerger i Egyptaland, ved Moses, og det får ut i øyemørsene, og det vandrer her i 4 år. Men visser så hadde et telt. Og Gud sier, her skal han bygge. Og det var her som alle offringene får fram. Syndoffre, vi hadde lampe som ble slakta, og eisne takkoffer, og alt mulig. Og her ble det akkurat som et sort sted som var rent. Her som synden, det ble lagt av hese jordene som ble offret alle togene. Så det ble et sort sted som god kunne være, utan å ledge hjørne. Skiltet hva man vil? Ja. Og her bor god. Det var ikke så at han det var ikke et symbol. Det var et symbol eisende, men det var ikke bare et symbol. God var faktisk her. Det var akkurat som en mini eden, tung tabernakle her midt i øyemørsene. Og sedan så bygde Salomo tempelet som ble rivet ned, og så ble det bygd opp etter, og så ble det rivet ned, og så bygde Herodes et tempel. Men det sånn noe helt annet. Men her og i tempelen, her kvulte Guds nærvær. Her bor god. Altså god har bosted middelen sitt folk her. Men så hender det noe. Vi får lese fra Johannes evangelium. Og kapittel 1. Og vi leser kapittel 1 og vers 1. I opphavet var året. Og året var til gode, og året var god. Han var i opphavet til gode. Alt vår til ved honom, og utan han ikke vår til av tog som til Og i honom var liv, og livet var ljus menneskene.
Johannes han börjar sitt evangelium vid att peka och helt attor till första Mosebok. Hör du det? Han säger och i upphavet. Det är inte tillvilt. Och i upphavet säger han. Det är akkurat det samma som första Mosebok börjar vi kapitel 8 vers 1. Och i upphavet. Och han förklarar och på en så sera vägra mat alltid är i ödelförn. Hur Jesus är god som tog hållt av sig och blev människa. Och i vers 14 kommer vi läsa vidare så ställer detta. Året var hållt. Alltså faktiskt året var kött. Och tog bostad mitten okkara. Fotler av nöje och sannleik. Och vid så dörd hansara. Dörd som henne och i einborn soner hever fra färgsøynen. Och faktiskt det året som vi har brukt här det är att året tabernakla i middel nokon. Året tabernakla i middel nokon. Det vill säga att Jesus och Jesus mötas himmel och gör. Han är nu till steg. Här som gör och himmel mötes. Det som Edens have har varit. Det som altaren har varit. Det som tabernaklet var. Det som templen var. Det är Jesus. Det är här som himmel gör mötes. Och ordentligt. Då han var god. Och han var människa. Han var det himmel och gör samman. Och han börjar något helt nytt och han säger att Guds rike är kommit ner och alla städer här som han var så greip det himmelska ner och ut av järska. Människor blev gröd. Människor fick vita hur god vilja var. Det var inte vi för att ha liv som det hade livet och valda livet för god. Alltså det var helt otroligt det som hände da Jesus kom. Och vi kan säga att Guds shalom det kom till köntar med människor. Men det var bara början. Det som han börjar på att ta. Vi tar till halda poster nu. Och det är här nämligen av påskon. Att Jesus på en helt underfulla mata ger således att himmel och jord kunde förenas atter. Och Johannes kapitel 8 atter förklarar det således i vers 9 till 13. Hitt sanna ljuset det som lyser över öll människor skulle nu komma i heimen. Han var i heimen och heimeren är våren till vid honom. Men heimeren kände han inte. Han kom till sitt egna, men hans egna tog inte emot honom. Men så många som tog emot honom gav han mått av vera bøtten Guds teimon og trykva av navn hans. De er født, ikke av blåe, heller ikke av holdsvilja, heller ikke av mansvilja, men av gode. Så Jesus, han kom og tabernakla i middelen nokon. Det var, han blev til steg her som himmel og jord møttes. Men så blev han eisne til lampe som skulle offras av altaren. Han, god sjálver som kom ner, han blev punter, staravur, spottavur, og at enda krossfestor, og öll synd og skom ble løgt av han, og deien og deskreftene tappte bardein da han reis påska det. Og dette gjør han for te, og dette gjør han for meg. Og så leis vann han seg av folk, vit som trygg for av navn han seg, vit som samkommet han seg. Og nå vit til steg som himmel og jord møtes. Jeg ble så rørt da jeg også om det. Vit til steg som himmel og jord møtes. Vi kan lese Matteus 18. Og dette et vers, jeg har alltid tatt med å være et av de mest siterte versene i Norge testamentet nesten, 4-8, Johannes 3:16.
Matteus 18, vers 20, eller jag drafta säga så, men alltså, jag har inte empiri som tillsier det, men nu, jag säger det bara. Matteus 18, och vers 20. Tui her som tvei eller troi savna saman i navnet munnen, er mitt umiddelom der. Det akkurat som det som god yngste alla tøyene. Ta ver a byggva, taka bostad middelen sitt folk. Og nu hender det, middelen okkon. Her som tvei eller troi samla ui hans her navn, så teker han bostad middelen okkon. Det är fantastiskt. Och vi kan läsa vidare i första Petrus brev, kapitel 2. Första Petrus brev, förra brev Petrus, den är så pent. Kapitel 2. Og vers 4 og 5. Og her stender: Komme til hans hin livande stein, som vurst vraka vår av menneskjon, men gode utvalder og dyra bærer, og lete tikkon sjolv som livande steinar, bygja upp til andaligt hus, heila en prestaskap, at bæra fram andalig offer, som vi Jesus Kristi taknast gode. Høyre til søvna og Jesu versene. Det som god alla sine yngste. Vi at det ble bygd et tempel. Vi at det ble bygd altar. Vi at mennesker bo i Eden. Han yngste at det kan bostad i middelen okkom. At være helt nær at himmelen skulle komme av jord. Det var det som god alla tøyne yngste. At vi skulle leva i hans er nærvaro. Og nu det vit som samkommet godt, som til steg. Jeg selv. Og i ødelføren ikke fullt ut. Men vit til steg her som god ræver. Ta vit bortsak om for vilja gods og sier vi tøyn vilja god. Djev mot lov til tøyn. Så vi til steg her som Guds shalom kan komme til kjønter. Her som forholdet middelen menneske og god kunne komme i rett læter. Her som forholdet middelen mennesker kunne komme i rett læter. Her som forholdet middelen menneske som god har skapt og naturen som god har skapt kan komme i rett læter. Her som Guds rydde kunne komme til kjønter. Og det Jesus sier om seg selv og om sine oppgave, det nu okkar oppgave. Så vid hans her kropp. Vid hans her likam, som Paulus sier. Og i Lukas 4, vers 18-19, så leser vi akkurat som det som programtalen, sier vi da, norskon. Men det var ikke ordentlig hvordan de sier førskon. Men det som han sier, hette min mission. Lukas 4, vers 18-19. Anda Herrans i mer, tog han hever salva meg at kunngjøre fatakon evangeliet. Han hever sendt meg å grøa inn i hjertebrottene, at bæra fengon på om at jeg skulle släppa leiser, og blindon at jeg skulle få sjån, at gjøre kua fri, at kunngjøre nøye er Herrans. Samkomma gods, vid kalla at djev og sjølve til god, at gjøtta han som god og herre i okkara liv og i okkara fellesskapet. Så leis at han kan virke her og gjøre tjøkkenen okkon. Vi kalla at endreisa der sikningene som han har atla i Edens hav. Og det min bøn for okkon, at vi ikke glemmer hva vi At vi ikke missa okkon sjølve, akkurat som ui alt det som løy en personer, men hva samkomman kalla av vera til et steg her som himmel og jør
møtast. God vid innskje halga okkom til tøyen. Vi innskje alle okkar egna til søyes og fylgja terjes. Og vi innskje at du skal roa. Og vi glömmer så lätt kvar du är. Vi glömmer så lätt kvar vi är och kvar du har kallat om till. Men gode be du om att du stäfestar ditt kall atter och Jakob. Att du drever okon atter till tøynes. Att vi der vilja lägga okra liv ner för Jesus som tog gav ditt liv för okon. Och god be om att vi ditt folk din samkomma. Tempeltøyt. Jeg ber om at vi skal sørge det at mennesker til møter til. Til møter oss. God, at du virker jøkken oss ved din kraft. Vær middelen oss. Virker jøkken oss ved hele andens kraft. Som mennesker møter til middelen oss. Amen. Takk for Synnøva. Vi gjør noen alt, vi våner øyne Jesus. Alt mitt liv vi har noen djeva vil, til himmels og karst, jeg vil kunngjøre alt, ikke men Kristus mer. Du som øye Jesus, det som Synnøva har tydelig sagt dere, at det himmelen gjørs. Men øye du han ikke. Takk så i møter honom hesa løyta. Det tog. Vi får synja, røys okken opp og synja, en gavastør i Kristus i given. Solron synger solo första vers. Stor og Jesus given, ta himmel gav til største giver. Han min glede, rettvise og frigjør, min kærløyde, han frelses anda ber. Og i stå karst, jeg vil kun gjøre hardt, ikke men Kristus og i meg. Ta låten mersker skal ikke øktas, du alt og trygg, hvor han djevor kraft, og i vår gløyga, han kjemur mer til hjelpar, vi søyne styrke løyser opp mot hav, og i tjøkken alt, mot hyre vil med verja, og i kjemstad alle leier tatt jeg ser, ta så loften liene sier hun ikke men Kristus
så i mer. Ta så skoje runde, komme av mål. Ja. Hallo. Ta så skoj i runde. Vi kommer i mål. Det är fyrre som vi syns nu till en som vi inte har spelat samman för i Magne. Och han tar så om till att ja, affär och jag löve och att komma hem. Och det är en engelsk folkasangren, den amerikanska folkasangren som heter Wayfaring Stranger. I'm just a poor wayfaring stranger, a traveling through this world below. Yet there's no sickness, no toil nor danger in that bright land to which I go. I'm going there to see my Father. I'm going there, no more to roam. I'm only going over Jordan. I'm only going over home. I know dark clouds will gather round me. I know my way is rough and steep, but golden fields lie before me, where weary eyes no more shall weep. I'm going there to see my mother. She said she'd meet me when I come. I'm just going over Jordan. I'm just going. I'm going home.
going home. I'll soon be free from every trial. This form will rest beneath the sun. I'll drop the cross of self-denial and enter in my home with God. I'm going there to see my Savior, who shed his precious blood for me. I'm only going over Jordan. I'm just going over home. I'm just going over home. Ja, vi skulle ta øynene til. Det han utrolig vært sangren til Martin Johansen, som han har skrivet ut fra en salme i bytene, som han kallar for «Uitøynum trygdarskugga». Uitøynum trygdarskugga side medlum tofter medan tår og støynar brennande fadla ur loftet. Her uitøynum butjalde eg fuile medlum rien. Uitøynum trygdarskugga side. Om 20.000 fadla mer vili, me onke sækar, og dei han servar flikva bort fram vi, me onke rækar. Raslo ræje støy og nåt, oi søttu snudger se godt. Uitøynum trygdarskugga side. Du erst mot bøle og min borg. Til tøyne bere muna sorg, muna sorg. Av i vøtle her sardan fast du med, og i tøkum tøyma. Kvar fotjen det tar ratt og rann sun ved, han måtte røyma. Tu vine tøynum vuste hans, slapper snør og jearans. Uitøynum trygdarskugga side. Du erst mot bøle og min borg. Til tøyne bere mina
Muina sorg, muina sorg. Ui tuinum trygg der skugga side Medlum tofter Mean tår og støynar brennande Fadla ur lofte Her ui tuinum butjalde Ik fuile medlum riene Ui tuinum trygg der skugga side Ui tuinum trygg der skugga side Ja, god kveld. Jeg har opplevd, som man sier, virkelig og bokstavlig forstand og siste delen jeg livet en rymmer influensa, så jeg var tatt ved at jeg av på, men nu er jeg her, så jeg setter pris på hvis jeg sender en stille bøn opp for meg. Så stod jeg sett stolen her, så jeg setter den bare ned, så videre det til. Jeg har alltid at evne som er ved disse delene er ordentlig spennende, at til samkomman som er i fokus. Hva er en samkomman for nækka? Det er et megastørst evne, som man sier. Det første som jeg forbinder vi året samkomma, hvis jeg skal knyte et år at det er samkomma, så er det at det er et landarmal. Av griskun mysterion, og mysterion betyr til at du kan ikke forklare det rent rationellt eller forstandsmässiga. Det är något som det ska några mer till, det ska en legel till och det ska något som är uppenbarelse till. Och samkomman är bara ett av nekvon mysterion i Bibeln. Kristus är ösn ett mysterion. Det Nya testamentliga namnet för samkomma till ecclesia och det betyder bara en balker som är kallad ut. Alltså en balker ur en större halt. Men til lagna vi er en mysterion som er ecclesian, eller samkomman er til, at hun er nesten pura utkjent i evangelien. Men kommer det ut i apostelsøvna og i brøvene, så fyller hun så avmedelig en ekv. Til et mysterium er at det er så store kontraster mellom evangeliene og det som er suttet i brøvene. Markus, Lukas og Johannes nevner omgående samkomna vid øynene året. Matteus nevner han tvärfärger. Da Peter gjorde det kjente jottanen at du er Kristus sonens levande gods, så svärar Jesus. Du er Peter, og enda klett skal det bytja mine eklesie. Og det er ikke spørst, du skulle ikke få valgt av henne. I tjejviker etter opprøsten Jesus her, da ble så hendan eklesian født av kviddelsen og deg, og 3000 mennesker gjør det parster av hans første samkomst. Men det var ikke fullkomne mennesker. Men det var et tilfære som myndet jeg til første eklesiene. Og bytjemasteren, det var han som sier, jeg skal bytja mine samkom. Mine eklesie. Og så kan jeg legge til at, utan å fornærme meg eller noen annan, han har ångkande lovat til at han skal bytja akkurat samkom, eller tøyne samkom. Han bytjer bare søyne. Bytjer ikke herren huset,
så arbeider tar til ånytte som bytja at du sier salmisten. Og det huset som Jesus byrjar i bytja kvidson, det en bygning av livande støynon, av menneskjon, av ödlun atton, folkasløvun og tungumalen. Og Peter sier, lete til sjål som livande støynar bytja opp til andalet hus, til heilig prestaskap, til å bæra fram andalig offer. Men alt bytja roi husen er avgjøringar. Og til eisen galtande fyrir eklesina. Særlig tar man hoksar om at det er livande støynar. Til bytjetilfærre. Ofta er det bytjetilfærre, gjerne være bytjeharre i stedet for. Men av grunnen av apostlarna og profetarna blir hun rast, og hodstøyneren er Kristus. Og til premissene for da Jesus bytjer syna samkom. Jerusalem, hon var mauer samkomman, hvis jeg kan tåra løyva med å bruka til uttrykk. Og bøyene som apostlene hadde finnet fra frelseren, det var pura klar og grøy, missionsbøyen. Matteus sier da så løys, han sier, færre ut og gjør alt folkeslø til læresvøyner møyner. Markus sier, færre ut i atlanheimen og prater evangeliet for atlanskapningen. Og Lukas sier, og Jesus sier vittar, så skriver Kristus skulle loja, og 3 dagen røys opp fra en dag, og at navnet hans har omvending, og syndafyrigering skulle være pratika for atlanskapningen, og byrjast i Jerusalem. Og Johannes evangeliet, da Jesus tåsar om min gåa hyra, kan måtte jeg mena vidt han sier, jeg har en annan seg, som ikke hører til dette seiehuset. Øysen han skal løya, og det skal være, og han skal høre rett munn, og det skal være 8 fylke og 1 hyr. Etter opprørsten han sier han vil lære oss vennerne, til å få kraft i hele anden som er i utikken, og til å være vittne munn, bare i Jerusalem, og i øtlen Judea og Samaria, og løyga til enda gjerne. Så det globale missionsbøyene, alle folkeslø, alle skapningren, enda gjerne, det er pura krystallklar, det er slett ikke å ta feil av. Men hvor ble det så tropult til Jerusalem å praktisere det her? Det har vi ofta spurt med til jeg leser apostelsønene. For meg er det pura grøyt, at oansett ljøs, to er heva over skriftene eller andre ting, så kunne mentene lir forengar, ofta han gjør at det tropult til å kunne leve troar og liv ut. Det kan være nekst større problemer eller forengar enn vi tar av vikeng. Prøv å hikke at Jerusalem. Det er tidligere sløye, men det bender alt av at det skulle en forfylking til for at hese båtskaper som skulle ut til enda gjerne bare kunne nå de bymurene. Og i Apostelsøn 11:19 stendte det, de som spjatte var vi atsøkne største Stefanus og førerne om, lykket til Fønikia, Kypern og Antiokia, men de taler i året til ånkan, utan bæra til jøder. Hese årene er nesten ikke til å skilja. Det har vi også om missionsbøyene fra frelseren. Man kan ikke lade være vi å spyrre seg sjølvan. Hvor skulle disse valgsikna i tøyntene om hin krossfesta og opprestna heimses frelser bæra boas for jøten? Hva vi årene, alt folkeslø, alle skapninger, enda gjerne, og så praktiserer det bæra til jøter. Og hva vi sikning Abrahams atterfeiren, og i augontøyene skulle alle atre hjørne være valgsikna her. Det er ikke en nøytestamentlig tanke at god hei omsorgen for ødlen heimen. Hvor var det så trobult til at heimen som kom i Jerusalem at sprangje seg rammen der. Årsøkken, det var mentenalige foringar og kanskje menneska skaptur øtter. Hvordan skal man fortelle for Grikkon og Ramveren om Moses og profetarna, om David, kong, om Liftium og kommande Messias og så videre. Det er ikke bare en religiøs arver som en av slekt har monopolet på. Det er Peter affæren til Caesarea og sinne etter kattle fra gode bøyneres og hele andre virka i kraft i husen til Cornelius og folk ble frelst. Da stendet da han kom til Jerusalem, da fikk han avbrøyselig fra samkommen, eller fra nøkron av de jødakristne, det setter vi han. Du først inn til høytninger og omskarnar, men og atstøtt ham. Så djupar var det her kulturelle gianer, om så man sier. Men det hendte at det var vanligt frambrott i apostlasøvn, som avvarska i alla
missionssøvna. Ja, jeg tør å si at jeg brøtt i alle heimssøvna. Og når 400 kilometer norran for Jerusalem, her ligger havnabøyren Antiokia. Han sikste av den 3 største bøyren ut i romerska rutsen. Han hei omlag 230 000 utbyggvar, som var en stor bøyer etter ta til Malstad. Bøyren har stor antøtning for handel og eisne militær antøtning. Til henda bøyen kom nøkere at han forfylte ur Jerusalem. Hese fletterfalsene ur Jerusalem var etter ur Kypern ur Kyrene. Altså Middelhavsøy og ur Nord-Afrika. Jeg vil si at de var så velsikna døylig og religiøs. De kjente bare langstelen etter å fortelle om kraften av evangeliet, om den krossfesta og opprystna Herren. Hese fletterfalsen kom til Antiokia, og de begynte å tale året til grikkar, og kunne gjøre dem evangeliet om Herren Jesus. Her rammen her nå språngt der. Og så leste du hese sterke årene. Hånd Herrens var vittheimen, og størst tal kom til trygg og vende vid til Herren. Og det ser ut for meg som vi har nå tver store, jeg vet ikke om jeg skal si, megachurch i apostolske tøyene. Vi har Jerusalem, og så har vi Antiokia. Men det lyses ikke som tvær dråper av vattnet. Hese samkommer har nå sett dagsljøs i urkristendommen. Og hva gjør Jerusalem så? Et eller annet vi har sett det, så ikke må det provokerende. Hva gjør mor samkommer? Hese menneskene var jo antallige nøyføringer, og hadde bruk for undervisning. Og Jerusalem sendte en mann til Antiokia som kalles for Barnabas. De ville ha en rapport om hva det var som har hendt i Antiokia. Og da Barnabas kom til Antiokia, og han sa nøye gods, da stendte han glettest. Da stendte han sa nøye gods. Det skilje som at han sa hvordan gods ande virker i høytning av kristne, og i grikstalande byen. Han sa nøye gods. Men hva annet så han? Han sa folk som var helt ærvelse enn han var venn av sutt i Jerusalem. Klær var ærvelse, matvennene var ærvelse, han skal være frisyrene ærvelse, og syne var ærvelse. Og så tog seg det ikke, det tog seg grikst, og det skilte kanskje ikke et eneste år av hebraiskon eller arameiskon, som var de malene som ble tog seg i Jerusalem. Då bedde var Barnabas ikke i Jerusalem, jo han var kypriotsk jød. Han kjente løyve bave megin, man sier, murarna, hvis jeg kan si det. Og nå stender han her i urkristendommen, ved einon beini i hver leir i Jerusalem og i Antiokia, og joinar djupar. Hvordan har Barnabas huksas her, at kunne byggt en eklesie opp i Antiokia? Han har huksa, han huksa så. Nei, jeg fer ikke atter til Jerusalem, for jeg får fedra noen stauren til loken her, og få at høre til Antiokia, at undervisa at han nøy kristne her. Det kunne kjøtt liv en eldslakkar, som kavdet han brand som hele anden var vi av Birsta i Antiokia. Samkommer han til verd, sier jeg. Jeg har reisende verd, omsorgan og en virkelig av viffer. Barnabas visste at Antiokia har først og fremst bruk for personer som skilte Antiokia, og som var andelig byggven til at løye det vujer. Og det var kanskje ikke nekk at du slag. Og Barnabas stendte da han var gode med over fotre hele antanen og trygg, og store skære var vunnet for Herren. Etter ærefyr, det stendte om store skære i Antiokia. Men han teker han i avkjør, som gode Barnabas. Han får ikke sår etter til Jerusalem, men han får langer norr til byen Tarsus, som la inn 200 kilometer norranfyr Antiokia. Her får han løyt til en vimmann som han ikke ser i noen år. En vimmann som har kommet til livet og trygg, og har i byrja troar løyna. Men hon er vel tro på tjånen. Og han har opplevd en øyemarskafer, øyne og bokstavlig en tøtning. Og nå har han vendt alltid til heimbyen tjasser, Tarsus. Det ser ikke ut som han nekar har bruk for hesten her mannen som enda var heimbyen tjasser, Tarsus atter. Det tykker ikke det var noe nytt av en person.
Hesen læresveien ser ut til å være parkeret i Tarsus og på obestämt av tog. Men Barnabas kjente han og visste talentene og mulighetene rundt honom. Og han førte til Tarsus etter honom og sier vi han, kom av sted Antiochia bojer etter. Og han fører i Barnabas til Antiochia, og hette første fer er mæveren fra Tarsus verilig trakkar inn i en allmänna tjänst. Men hvordan jeg søvann seg ut om Barnabas omgående var færen til Tarsus? Jeg vet at det er en hypotetiske spørninger, men jeg sier det var godt han fører. Det er mæveren som kommer ur Tarsus, han har skrivet 13 av brøven og Nya testament. Helt var Barnabas og Paulus i Antiochia, og tar lært en stor skæra, og hette 3 til å lese om stor skæra i Antiochia. Og til nevan er tilvilt at det var 2 jøtar oppvaksne i griskare mentan, som løtte i hesa samkomna, som stod etter menneske til en stora fjöld. Det kända apostlamötet i Jerusalem, som vi leser om i kapitel 15, var et beinløs urslit av krefter i Jerusalem, yngste eller bond av Antiochia. Men samkomman har oppebær og var vært mer enn til. Til frelse har Kristus kjørt og kom fruer, stande faster og lette ikke lette under tralldomsåk, sier Paulus i Galaterbraun. Men hva er frelse for nækka? Jeg vil påstå at det er det mest misbrukte året som er i heimen i det. Frelse vil nesten alltid i det sett i samband med individualisme. Jeg passer med og mått, og du skal passe, og ikke blandet de på det som jeg gjør. Dette kan føre til mer tralldom enn frelse. Individualisme og selvsøkende ambisjoner bytter unga samkom, ganske tvørst mot. Det kan bråda ned godsverk. Og det er ganske mange som gjør noe sikkert ut. Men apostelen ditt er så unga det å si at han var herre i nægrare samkom. Han sier, tjänare tess är i våren. Och han tar det stod fram vid apostolska myndlaga till ära tojer till sån annan sjöva. Du tar myndlagan, han är så finns ju om och fram. Vi har ångar rätt till att vara herrar i trunnet kvar kvar nörden. Men något båd djevet tikkun, säger Jesus, att det älskar kvar annan som är vi älskar tikkun och ta skulle det sanna att det är läresvänner munner. Ta är man av sådana vidla att bytja eklesierna. Men hvordan skal man løse forhold i middelen Antiochia og Jerusalem? Engst til Antiochia er kvette alle bånd ved Jerusalem. Som jeg skiljer da, og leser Nya testamentet, så engst til Antiochia er ikke noe bånd krøst om man er seg, men det er engst til for alt og verden av varvet at de andalige båndene og samfunnslagshånden var rett ut, og hun var høyt alle tøyene. Själv hade jag att Antiochia tycks det vara att den sunnaste och vägraste samkomman som är suttje och i alla Nya testament. Religion lägger bonda människor. Evangeliet tillsätter människor i frihet. Och i Apostlagärningarna 13:8 läser vi. Och i Antiochia och i samkomman här var profeter och lärare. Barnabas, Simon som är i tillnamnet Niger, Lucius ur Kyrene, Manaen som är fosterbror Herodes fjörungshavninga och Saul. Medan det helt godstannast och fasta och säger hela anten, täcker man ut Barnabas och Saul till verset som jag har kallat år till. Här börjar första av Simon missionsfären och i Nya testament. Apostlarna Barnabas och Paulus är inte leisgångare av några missionsfär. De har hört ett bakland som de refererar till och som de kunde vända åter till. Missionsfären börjar och ändar i Antiochia. Och detta kommer alltid kunna avlägga en frågning om det som har hänt. Och kristna samkommer och stånar de stora parter av Asia. Andra missionsfären börjar och ändar ösning i Antiochia. Men hon rack så näck långt rent geografiskt än den första. Det säger ju som att Paulus och Silas hade några atlan om att färra långt än det asiatiska Mejland och Löjdedörm. Men da der kom så lengst som til Havnabyen Troas, så ser han en nation om natten en makedonisk hermar stendt i fyren og sier, kom ivet til Makedonia. Og så fører vi skip og enda ivet nuvarande Grekkaland til Makedonia. Tvørster om Egera hav. Av hese feriene så ble søva skriva. Mennene som hadde og atle vent atter til Antiochia var nå færende tvørster om
og feras tjøkken Makedonia, Akaia, og tjøkken bojenar, Filippi, Thessalonika, Berøa, Aten, og i Korint, til stora bojenon Korint, som mittenlig i mittlen, skal tala tunnstalande og tan grisktalande parten av heimen. Her dvalde der og i halvt annet år. Og da kom jeg alltid til Antiochia, at han hadde drikvat hui, så kunne han fortelle om størversene som god hei gjørst og mittlen høytninga. Verleisen tann at 40 år etter deg og oppresten Jesus her, så var bådskapen om Kristus som sångods og frelsar av heimsens, han var utbrett om alt det romerska rujt. Hette hendte utan internet, utan negra luftbornar milar, utan negra prentloter, og en tog, her mennesker ikke kunne færa skjøtere enn en hesteram. Og det var ikke en trygg som var opprett ved svøre eller herskap, men en enfald av boa, året om en opprestning Kristus, alle oftast under svaren avgjenge og nekvun løying. Men de kjente krafterna fra åren frelseren. De skulle få kraft i hele anden som rivet tikkun, og de skulle være vittne møyen. Og i Jerusalem, Judea og Samaria, og løyga til enda tøyeren. Men omfram at han hendan avgjeng, man kan säga, og vandar som apostelen stender i for, så var det andre ting som nøvde han. Nått og det. Han sier, jeg vil vanta mittel ransmenn, vi vanta falskjemun, vi vanta boi, vi vanta øyemørsk, vi vanta sjekk, vi vanta mittel falska brøver, vi strevi og møye, og så lekker han og sier, og tredje hesen har vi til som kvann det gjør ofri, kvann øynas av det. Omsorgene for øtlån samkom. Det sterk år. Kvann det har han ofri til han omsorgene for øtlån samkom. Og så sier han, hver veiker, utan at veik. Hver er valgt avsøyd, utan at brenner og i mer. Han vender renkene ut, og han sa viri i samkom. Hon hei virkelig viri, fyrir han. Det ble ikke Jerusalem, og kom av utgangsstøy, for de store misjonsavtøkene som vi finner i Apostelsøen. Men det ble den grisktalande i Antiochia. Hese falsen i Antiochia, de hadde sett alles ut av den jødiska Messias som profeter hadde bo om. Men middelen jøtar var hesen her frelsaren, kallar for Messias. Men i Antiochia, her tog seg det jo ikke hebraisk, det tog seg grekst. Så ta navnet Messias som er sin salve til å omsette det til grekst, og brukte året Kristus. De tog seg så nekv om hendan Kristus, at enda så finner de det som et spjalter fra bojarfalken i Antiochia. Navnet ble helst brukt spottande eller nyrande om det. Det var i Antiochia at lærersvennerne av første tog ble kallet i kristner. Til et navn som vi hinner vi løyga søgjane og er hemsomfætande og lever enn det og det. Den tredje misjonsferien begynner Øysny i Antiochia. Hun ble drikv. Av hese fer stekka i Paulus 2 år i havnaboinen Efesos, og det stender at ødelig Asia finner årgods og høyre, bare jøder og grikkar. Og la en Jack Jock og Grikkaland, øyne for en, men hette søgnaste misjonsferien, hun enda ikke i Antiochia, men hun enda i Jerusalem. Og til en større spørninger om Paulus nærkrande atter slappa suttja, så det elskar jeg Antiochia. Men hvor skulle han enda til Jerusalem? Var det ikke sånn forstokka religiøs atterhalsinn og haborg som man bare kunne avskriva? Nei. Så det tok seg han slett ikke. Hjertet hans er blødde for sin egna folk. Han sier om sin egna landsmenn. Så leis, jeg har i hjertet min en stora sorg og en kvöld som ångan du gjevst, om brører minnar, om kjellmennene minnar etter holden. Så sier han om det. Tar Israelsmenn, tar man tilhører sonaratteren, dørten, sattmannen, laugavan, godstjenastan og lyftene. Og tar man tilhører fedrene, og tar man Kristus komen etter holden, han som er god i ødelen, siknaver og i alle rævran. Og det er ikke småvis som han krediterer til jødiske folk 24 her. Det minner vi av samrådene som Herren hei vi til samerske kvinnerne vid brunnen. Hun hei hoa færre ut i et religionstjekk vid han. Men han var slett ikke interesseret av å vinne en diskusjon. Han var hei nekst større avhova av å vinne henne av sal for jævnløykan. Og han sier vi henne, tid tilber det som de ikke kjenner. Vi tilber det som vi kjenner.
till frälsan kommer fra jöten. Och det kan tränga till att ropa ut i hemmen där och i sin antisemitiska tojon för jöte hade det checknar upp så nägva stjärn i hemmen där. Det finns bara en frälsare, hemsens frälsare, och han blev given och med jöknen till jödiska folket. Så enkelt är det. Jag skiljer väl att apostelen kände sig två stunder. Det är tid som är hjärtans här, det är nästan sondagskraft i mitten Antiochia och Jerusalem. Han säger ennastående, till tikkon talige til høytningar, så satt som høytningapostel, så prys jeg empe til mun. Om vi kunne vakt at mun etter holden til alvara og frelst nøkere av dem, så spyr han, hever god vreka folksut. Men jeg så, Israelsmaur av avkom Abrahams, at Benjamins, god hever ikke vreka folksut, som han kjente fra undan. Tria missionsferien, hon endar i Jerusalem, og her bor jeg i svarer for fylkingar, Paulus fra hans egna folk. De akkarde han for jeg har dolkat av høyla av religion og jeg har prædiket en falskan messias kring alt det romerska rujt. Paradoxalt nok så ble det romerske hermen som slår mankar om Paulus og bjarga honom så han ikke ble bakstavlig av sunderskratter av sin egna folk i Jerusalem. Hetta folk som hans hei så stora nei for. Enden av i Jerusalems ferien, det ble så lengt fangselsoppehalt utan det om, og så gjerne en leng og dramatisk sjåfyr til Rom, tog apostelen hei skåte malsut inn for unga menn enn keiseren sjølva. Onkel kan man spyrja, ja, men det noe nytt av en mann som sitter i fangsel? Men herrens veier ikke menneskens veier. Og i en av fangselsbrøven skriver apostelen således, jeg vil at de skulle vite, brøver, at det som er over fire, vil helter være evangelien til fremme. Så her vi våre alle løyvakne, og alle hinnen skillet, at det for Kristus er skuld, i lunsjen, og i de fleste av brøverne her vi lunsjen munnen, og i alle de herrene finnes jeg enn mer dyrve til å tale årgods øytaleser. Til så øyne nek man kunne sagt om dette her, men det er at man regner rundt oss under av nå, med noen favon tanken. Ofta är det att som att vända åter till rötterna, att vända åter till skrifterna, att vända åter till det apostoliska tyna. Vi kvar spekulerar på om folk vill veta vad det är det tas om. Nu gläds det i löjningen munnen för tikkon säger aposteln. Och det som en vantar av i kristlöjningen som är i hållt munnen att hålla uppfyllt är nu för lika om hans samkomna, eklesierna. Du tjänar henne i våren etter til hushalde gods som i givet tikkara middelen til fullnar av kunnkjøra årgods. Hese mauer kallar seg tjänara. Han har ikke ambisjoner for å herre over nækrare samkom, men tjänar henne i våren. Så skriver høytningapostelen som har forfattat 13 av brøvene i Nya Testament. Stort Arna lei pennen og færa stavn, man sier, for sørste fyr, så skriver han, jeg har strøy til gå og strøy. Jeg har rundt skøya denta, og jeg var standan i trunne. Nå ligger rattvises kranser med til røyer. Herren, hin rattvise domaren, skal djeva meg han hinta, og ikke bare mer, men også øtlen som har elsket åpenbering kansere. Og nå 2000 år søttene, så sitter vi her og regner å gjøre status i hva det kristne liv vi er lange ganger ut på. Hva er en samkomma for nek? Hva er en eklesia? Det er ikke en fanklubber. Det er ikke en sosial fellesskap. Det er helt ikke en limaskar. Men en sånn samkomma bestender av læresveien. Og det ber ikke til å være læresveien, nå tar man avnåkte seg selv. Og daglig til grupp krossen og fylger hånden. Som er høtt og herre i syne eklesi. Heita skilte til første kristne. Spurningen er, hvordan jeg har skilte i det? C.S. Lewis sier enastående såleis, if the church is not making disciples, then all the cathedrals, the clergy, mission, sermons, yes, even the Bible, are a waste of time. Men etterstender så vånen, og etterstender lyfte, og til det som gjør mer mot. Jesus sier ikke, jeg skal prøve å bytja mine samkommer. Han sier, jeg skal bytja mine eklesi. Det her prosjektet har han ångat i oppgiv.
Og samkommet her oppe på bord, det er at man vender atter til røtene, atter til skriftene, atter til grunnvett, apostlene og profetene, og til hottsteinen som Kristus Jesus selv. Takk for at du lød ja. Jeg får ikke til knøtlen enn jeg gav av passer. Vi får at enda møte nå, og så får det synge en sang rett. Jeg skal lyse til at nå, hver jeg løter, hva er klokken nå? Akkurat her, stundeslige, så blir jeg et ungdomsmøte. Blir jeg nok ikke stundeslige, men hvis det knappt blir blåst om kall, så er det at ta til møte byrja. Det er ordentlig godt, det er alltid ordentlig deilig at jeg har et møte, og til Simon Hansen som kommer til å tale. I morgen møte klokken 12 for alle familiene. Da det Arne Zakariasen og Olga Estorstein som kommer til ta seg. Så det frokoster her i høttene. Og at han til. Det brevbrøting her, og søndagsskole nere i skolen her nere. I aulen her nere. Ta alle eisene hjertelig velkommen. Skal vi enda. Så takkar vi til Herre Frelsare for at du han som bygger samkommet høyna. Og du hottensteineren, du grundvalleren, og at her at vi synger. Vi synger ikke at vi er føringer særstuk tjau, men vi synger om lampe som drype. Og vi takkar for at hun atlan vi samkomne at her som god og mennesker møtas, til her som vi opplever tøyn fri, og tøyna nøy, og tøyna miskun, og vi opplever at her vi er endurest, og vi var ukkai og trøstai, og til her vi til møter okkon. Vi takkar for at du har givet okkon et sted at være saman, at bliva styrst, og edgjei, og rattleit. Takka for at det tøyn samkomma. Og henne bygger to, og henne teker to heim til tøyn. Til du lova, og til først du gjøre. Vi ber om at du erst vi okkon som du her, okkara lande, ta må bygden om vi kommer ur, okkara heimen, okkara familjen, okkara samkomma. Vi ber for ut i store vær her som det ofrier og avtrykt. Vi ber om at du skapar fri og tryggleik atter. Og vi takkar for at til tøyn vi ber at du tar en god som ødlom valtar og som sier mer giv vi alt vald. Og Jesus er navnet. Amen. Så synes jeg vi en sang sett. Nummer 622. 622 sier såleis. Mun våner bygd av 80 det av Jesu blå og øyna til. Et vøyd mer unga havn enn hese øyna og Jesu navn. Av kletting Krist mun våner bygd av øyna grunn stendurtrykt. Vi røysakkon og syntja. 622.
Glömde jag säga, minna det kunna affär över hit efter basen här ivre. Attast i hjörnen kan man köpa från Systern och Bergkammar i mest och så är Open Doors. Här har det faltar i mest som de kan ta det kun. Og kvinner i verksetan ett här och lärkjere och Provita och Elam Ministries och så är OM allra överst. Fär över här hittja isne. Det är ju lite tydligt här. Ungdomsmöte börjar lugga väl så det kunde akkurat samma bara gänger den allt.